Vi har jo opplevd en historisk begivenhet. Her er åpnet en parkeringsplass som faktisk er verdens største for elbiler, og med ladestasjoner. Så her kan folk komme, plugge inn, hente ut strøm, kjøre videre. Det hjelper jo veldig lite hvis vi bygger ladestasjoner og legger til rette for det rundt omkring, hvis folk ikke vet hvor de finnes. Så folk kan altså nå gå inn på denne databasen, skaffe seg fullstendig oversikt til hver tid hvor der er ladestasjon. Det betyr at langt flere enn i dag har mulighet til å skaffe seg elbil og vite hvor en kan få påfyll for strøm.